Dette er da én av to snøfrelstrær som ble bruka på Haukeli fjell for åpning av veien over fjellet. Jeg mener det var tyskerne som kom med disse under krigen. De ble kalla for Petter Fres, med voldsomme monstre med elektriske styremotorer. Og disse ble da bruka. Dette var vel i 65. Jeg hadde praksis oppe på Haukeli for Vegvesenet. Og fikk da se disse i bruk. Så bildene her, det er fra Haukeliseter. Og det er da Petter som er på vei for å åpne veien over fjellet. Dette var jo før Helårsveien, slik at veien over Haukelifjell var vinterstengt og blei åpna. Det var en nokså heftig jobb å åpne dette. Det var jo skavler på borti 12-15 meter. Og det ble lagt ut såkalt åt, altså strødd ut, ja, om det var torv eller om det var jord, for at sola skulle tine. Her ser vi da en av skavlene og ser at det var nokså rufsete og ikke helt grønt å ta seg fram til å begynne med. Og det var da brøytestikk som var flere meter høye. Så dette var da en årevis foreteelse å åpne Haukelifjellveien. Og dette forsøkte en da å gjøre så tidlig som råd, sjølsagt, men det var som sagt. Det var en nokså krevende oppgave.